Hva vet vi om hvordan Nargis har det akkurat nå? Jeg tror hun forbereder seg veldig på morgendagen. Hun er veldig klar over hva som skal skje. Hun har hatt regien på sitt eget Nobelforedrag, og at barna skal fremføre det. Jeg tror at hun nå går gjennom i tankene hvordan familien hennes representerer henne, hvem som kommer hit, og tenker på nå gjør de det, og nå gjør de det. Jeg tror hun er glad og stolt. Ikke alle ungdommer vet alt for mye om hva som egentlig skjer i Iran. Kan du si litt om hvordan menneskerettighetene brytes, og hva som gjør det så vanskelig og utfordrende å leve der, spesielt for jenter? Altså det Nargis Mohammadi har fokus på, det er jo den massive diskrimineringen av kvinner i Iran, hvor kvinner er annenrangs borgere, har færre rettigheter enn menn, hvor det stilles mange krav til dem om bruk av hijab, klær som skal dekke til kroppen. Og på en måte så kan man si at det er begrensninger på kvinner og utøve sport, på en måte at kvinner ikke helt eier sin egen kropp. Det er en viktig del av hennes engasjement. En annen viktig del er et frihetsengasjement, altså det at alle skal ha de grunnleggende menneskerettigheter, være beskyttet mot vold fra statens side, og hun har også fokusert veldig på arbeid mot dødsstraff. Det er ingen stat i verden som henretter en så stor andel av sine borgere som Iran gjør. Det betyr at enhver uenighet og protest kan straffes med døden. Hva vil du si om motet og den styrken Kiana, Ali, ektemannen og bror, men også Nargis, har vist gjennom i mange år? Jeg synes det er helt enestående. Det er en familie som har kjempet og ofret veldig mye. Begge foreldrene har jo sittet i fengsel. Nå er det Nargis som sitter fengslet. Og barna lever med sin far i eksil i Frankrike. Og de har jo svart på spørsmål i dag om dette, og de sier vi støtter våre foreldres kamp. Vi forstår hvorfor vi har hatt en spesiell oppvekst, og de er noen helt enestående ambassadører på vegne av sin mor. Mange ungdommer her i Norge vet lite om situasjonen i Iran. Kan du si litt hva som gjør det vanskelig å leve her, kanskje spesielt for jenter? Det er jo de tingene jeg har nevnt, at kvinner ikke har de samme rettigheter i Iran som menn. Det er et autoritært styre, det er et teknokrati, altså et prestestyre, og hvor det er religiøse normer og sharia-lovgivning som gjelder, og det går i mange henseender på tvers av de rettigheter man har ut fra de grunnleggende menneskerettighetene. Vi har lest om eksperter som tror at oppmerksomheten fredsprisen gir, kan gjøre Nargis Mohammadis liv enda vanskeligere og farligere. Frykter du det samme? Jeg synes at det er en litt feil problemstilling. Nargis Mohammadi har valgt å leve farlig. Det har hun gjort i 30 år, og hun er helt bevisst på at hun ikke lar seg kue, hun lar seg ikke stanse, hun vet hva konsekvensene er. Jeg tror tvert imot at Nobelprisen gir en viss beskyttelse. Det autoritære regimer vil er jo å gjemme bort sine opposisjonelle i fengsel, og at verden helst skal glemme dem. Ved fredsprisen så får Nargis Mohammadi flomlyset rettet mot seg. Hvordan er det å tenke at dere skal på bankett med god mat og drikke, mens fredsprisvinneren sitter fengslet med en dårlig helsetilstand? Det er et tankekors, og det er en motsetning. Men slik jeg har lært Nargis å kjenne, hun elsker alt som er vakkert. Hun er opptatt av dans, musikk,
blomster, mote. Jeg er sikker på at hun ønsker at vi skal feire henne med det som hører til en feiring, og at vi skal glede oss over det hun har oppnådd, og at vi ikke skal sørge over hvordan hun har det. Men det er jo en bittersøt smak på den festen. Du har vært en del av Nobelkomiteen siden 2012 og leder siden 2018. Hvordan blir det nå å forlate komiteen? Det blir veldig spesielt, litt vemodig, men det er først og fremst er jeg bare så glad for at jeg har fått lov å være med på dette og ha dette arbeidet. Så takknemlighet er ordet. Hva husker du aller best fra alle disse årene? Nei, det er jo det årlige feiringen av fredsprisen. Det har vært så mange ulike pristakere i min periode, og det er jo nettopp det som gjør det så utrolig spennende. Det er ulike problemstillinger vi setter under lupen. Det er veldig ulike mennesker som kommer og mottar prisen, men alle sier det samme. Fredsprisen er utrolig verdifull for den saken de kjemper for. Tusen takk. Lykke til videre, og tusen takk for at du har stilt opp for oss i alle årene. Tusen takk skal dere ha. Det er alltid en glede å bli intervjuet av Ungdomsavisa.